Vi vet hvordan det er å ha et håp. Hvis du lever med Gud, så vet du hvordan det er å ha et fast holdepunkt. Men dette er ikke tilfellet for alle. I Sentralasia er livet helt annerledes. Her finnes det mennesker som ikke har hørt evangeliet om Jesus. Og det er vanskelig, eller så å si umulig, å være kristen. Ikke alle kan reise ned til Sentralasia. Men hvordan kan vi nå inn til disse landene? Gjennom radioprogrammer når vi inn med Guds ord dit få eller ingen når inn. Og vi vet at folk kan bli frelst. Det koster å drive radioarbeid. Kostnaden for drift av et lokalt radioprogram koster 100 000 for et helt halvår. Det vil si at dersom du ga 500 kroner, er du med å dekke en dag med radiosending i Sentralasia. Vil du være med og bidra?